vi får prøve igjen. Ganske bestemt når hun stopper og står. Så skal hun ikke gå for at hun finner det godt selv. Ja, ok, vi får lov å ta en pause her da. Jeg har behov for å ha begge nevene når jeg skal i gang. Men, så du ser hun tåler ganske mye. Det ser ikke noe. Skal vi gå til venstre her da, frøken? Ikke på jordet. Nei. Utfordringen nå med henne, det er å få henne til å akseptere, la seg regulere, at hun ikke skal bestemme selv når hun skal løpe eller trave, og når hun skal skifte. Nå kan du få stoppe.